Etter en uke med skikkelig ruskevær er det endelig blitt vinter, minusgrader og sol i Trysil. Det er 6 åpne heiser i dag. 9 bakker er åpne, og godt vinterfølelse. I morgen er det meldt snø, og utover uka så blir det litt flere minusgrader, så da håper vi å få lagt snø i Trysilfjellet. Så folkens, det er bare å komme seg til Trysil, spenne på seg skia, og få litt skikjøring i bena før jul og vinteren kommer i gang for fullt.